Bar Card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så recordet jeg Outlast, andre episoden. Det har jeg nettopp gjort, og jeg finner ut at jeg har på feil innstilling på mikrofonen. Den står på... Vent da, skal vi bare høre så dere hører forskjell. Den står der, og da kanskje dere hører det blir ganske lav lyd når dere snakker sånn normalt. Så, vent da. Sånn, fordi jeg må bruke den her, ellers blir lyden alt for lav, og jeg hater det hvis jeg setter på feil. Men det blir rett og slett at det er en liten del dere ikke får se. Hvis dere husker av hårepisoden, så skulle jeg finne de to gaspomsa. Dem fant jeg til slutt, og det var eneste jeg gjorde i løpet av episoden, det var å lete etter dem. Så jeg tror ikke det er så krise for at dere ikke ser det, men jeg ender på et sted der det kommer at det står rest in peace på veggene, i et sånn... Som jeg dekket med sånne hvite greier, sånn i fengsel og sånn, så er det masse sånne hvite greier, og så sitter vi sånn tvangstrøy. Men jeg gjør ikke det, jeg har kameraet mitt og alle sammen, men utenom det, så er det bare det som har skjedd. Så jeg beklager det da, om dere ville se den. Jeg kan sikkert legge den ut hvis dere vil se den uansett, men det er ikke sikkert dere hører meg så bra. Og det er ikke noe sånn veldig skvettesender i denne episoden eller noen ting, så det er ikke så farlig. Men ja, i kveld kan jeg si at enten så skal jeg livestreame, altså jeg, eller Vikingene drømmene. Vi kommer enten til å rekorde... Streame... GTA kommer til å bli streamet på hans kanal, og på min så kommer det til å bli Minecraft som på PC-en. Og det blir GTA 5 PlayStation 3. Hvis dere lurer så kan dere bare spørre i kommentarfeltet, så kan dere bare svare dere hva han heter på... Heter på Twitch, og hva han heter på PlayStation 3. Det er ikke 4, vi har ikke fått 4 enda, og har GTA kommet til 4? Nei, jeg tror ikke det. Så, det var alt jeg hadde å si. Tusen takk for at du så på videoen, legg en like, kommenter og abonner om du likte det du så, og så sees vi snart igjen i video. Ha det bra!